Kan vi spørre kronprinsen, anlegget her, er dette bra for Norge? Det er imponerende å se her. Jeg har fått muligheten til å være med i Hydro og få grundige briefer. Og også fått muligheten til å være med litt i prosjektmøtene i forhold til Katalum-prosjektet. Så det har vært morsomt å se nå live her nede. Det er store dimensjoner, og det er et imponerende arbeid som er gjort. Mandag ble Hydros aluminiumsverk Katalum i Gulfstaten Qatar åpnet med norske innslag på scenen. Kronprins Haakon fikk en guidet tur på det nye anlegget sammen med Hydros konsernsjef Svein Richard Brandtzæg. Olje- og energiminister Terje Riis-Johansen og nærings- og handelsminister Trond Giske var også på plass. Jeg forventer at Hydro har klare investeringsstrategier også hjemme. Vi har den reneste energien som finnes, vannkraften, den er evig. Vi har meget dyktig arbeidskraft på verkene i Norge, og vi har en lang historie for aluminiumsproduksjon. Jeg tror dette anlegget styrker Hydros posisjon, skaper inntekter som kan gå til nye investeringer, men jeg forventer at man også har planer om å investere i Norge, slik at dette blir en vinn-vinn-situasjon. Både Hydro-sjefen og kronprinsen er storfornøyde med det norske samarbeidet mellom Hydro og Qatar Petroleum. Det er det største norske industriprosjektet i utlandet noen gang. This plant will be one of the most energy efficient plant in the world, one of the most environmental efficient plant in the world, but also one of the most cost efficient. Jeg tror at det er fint i for seg for, og viktig for Norge at norske selskaper har en global strategi og tenker også i Norge, men også utover Norges grenser. Kritikerne mener derimot at industriprosjektet setter norske arbeidsplasser i fare, bryter menneskerettighetene og er en miljøversting. Dette blant annet fordi Hydro sliter på grunn av finanskrisen, og norske arbeidsplasser har gått tapt. At du er her og markerer åpningen, kan ikke det også være problematisk ved prosjekter som har en kritisk side ved seg? Ja, det har jeg jo svart på. Jeg er her for å legge til rette for et godt forhold mellom Qatar og Norge, sammen med norske myndigheter, og det synes jeg at er helt i orden.